Vinteren 1968 bød på masser av snø, til glede for barna, men ikke like enkelt for dem som hadde en jobb å gjøre. Når selv det kraftigste brøytemateriell må gi opp, og viktig transport må foregå med hest og slede, da kan man snakke om snøproblemer. Når også hesten gir opp for snømengdene, må det brukes kraftigere karakteristikk på situasjonen. Hesten har gitt opp enkelte av Hammerfests gater, og generelt er forholdene slik at sørlige vinterproblemer blekner og svinner i sammenligning. Det skyldes ikke at brøytingen forsømmes, tvert imot. Moderne kraftig materiell går dag og natt. Men straks plogen har kjørt gjennom en gate, risikerer man et kulingkast og en byge som får snøen i gaten til å ligge i høyde med brøytekantene igjen. Og verst av alt, man får ikke ro på seg til å kjøre snøen bort mellom hvert lavtrykk, og til slutt blir det slike snømengder at skarpe plogskjær stanger forgjeves. Ja, det har til og med hendt at snøplogen er blitt begravd. Det er sant, det er slett ikke dikt. Bare en gate skal holdes åpen for enhver pris. Strekningen fra dampskipskaien til sykehuset. Ellers er problemene renovasjon og vareombringing. Det finnes hus i de øvre deler av byen, boligstrøk, som ikke har fått tømt søppel på 14 dager. Det finnes hus i de samme bydelene som ikke får fram forsyninger av fyringsolje, selv om også oljeselskapene er klar over at Finnmarkvinteren er hard, og i forutseenhet har utstyrt seg med ekstra lange slanger. Godt over 3000 kroner dagen koster brøytingen. Men her kan ikke politikerne skule til budsjettet og si nei. Her må det brøytes om regningen blir aldri så stor. Og så har man en trøst. Kan hende det til neste vinter ikke kommer en eneste snøfille.